Vær så god, statsråd. Tusen takk. Veldig hyggelig å få lov til å ta det. Knjellet er hyggelig. Takk. Her har man egentlig fått i posasekk. Så både massevis av gjenbruk, massevis av klimavennlige løsninger og lavt energiforbruk. Og på toppen av det hele så har man fått det til en pris som jeg i hvert fall ikke ser igjen I de byggeprosjektene som vi kjører I statlig regi. Så det et inspirasjon. Det som utfordrende med offentlige byggeprosjekt, altså man klarer jo å demonstrere at man får ned for eksempel energiforbruk, men ofte så blir det veldig, veldig dyrt. Og da det jo ingen andre som gjør det. Men her har man jo klart å få til begge deler, og det gir jo litt håp for at man kan klare å få til lignende prosjekt mange andre steder. Her I dette bygget så skal UiB samle hele sin felles administrasjon. Det vil si 450 ansatte, 10% av hele staben på UiB. Og når vi samles her så skal vi jobbe smartere, vi skal jobbe mer fleksibelt, vi skal jobbe tettere på kjernevirksomheten vår, forskning og utdanning, og vi skal bli mer effektive. For det første så har vi halvert energibruken, blant annet gjennom bruk av solcellepanel. For det andre så har vi gjenbrukt enorme mengder med bygningsmateriale, så å si alt, enten her I bygget eller på andre steder. For det tredje så har vi tung gjenbruk av møbler, så nå fremstår dette bygget I all sin prakt som et hypermoderne kontorbygg, men samtidig med høy grad av miljøbruk, sånn som UiB skal tenke om alle byggeprosjekt fremover. Jeg har veldig tro egentlig på det Universitetet I Bergen gjør her, man samler alle sammen i et bygg. Og forhåpentligvis, så, altså nå ser det jo litt sånn halvferdig ut, men det virker jo som om folk fornøyd og gleder seg, så jeg håper jo at dette blir et løft for organisasjonen, og at man får noe ut av det også, I form av bedre arbeidsforhold, og dermed kanskje bedre prestasjoner.